Hei, mitt navn Espen Andersen. Jeg underviser i teknologi og strategi ved Handelshøyskolen BI. Når vi forsøker å forstå teknologi og teknologisk konkurranse, så er vi også nødt til å forsøke å forstå ikke bare teknologien i seg selv, veldig lett å fokusere på den, men å forsøke å forstå både forretningsmodell og fremtidig strategi og hvordan det henger sammen. Og det har vi tenkt å illustrere i dag, og det har vi tenkt å gjøre ved å sammenligne to teknologier. Det er elbil versus vanlig bil, og her har vi en elbil, en Tesla. Og her har vi en mer tradisjonell bensin- eller dieselbil, en Jaguar XF. Disse bilene er sammenlignbare i pris, i hvert fall hvis vi ser på prisen før skatt. De er sammenlignbare i ytelse, og de går etter det samme markedet, og de ser jo ikke så helt ulike ut heller. Så hva er så forskjellene? Jo, forskjellene ligger ikke bare i at den ene er elektrisk, og den andre er en bensin- eller dieselmotor. Men at når man setter til sammen disse komponentene, så får man en helt annen grad av kompleksitet i teknologien. Og dette kan vi illustrere ganske fort. Hvis du tar opp panseret her sånn, så ser vi at her er det faktisk ikke noen motor. Det er et bagasjerom, og så er det en liten motor som ligger bak her sånn. Og så under, altså mellom bakhjulene, så ligger det en enda litt større elektrisk motor. Og mellom der er det et batteri. Og det er ingen fysisk kontakt mellom de to motorene. Det er heller ikke noe girkasse eller noe annet kompliserende. Motoren er festet rett i hjulene. Hvis du derimot åpner panseret på Jaguaren her sånn, så ser vi at her er det breddfullt av teknologi. Vi har motoren her sånn, vi har en radiator som sørger for kjøling, vi har en bensintank gjemt bak baksetet. Vi har et eksosanlegg som går ut, vi har en stor girkasse, denne har både automatisk og manuelt gir. I den elektriske bilen er det ikke gir, og i det hele tatt, helt masse andre ting som sitter her sånn. Så denne Jaguaren her sånn er et mye, mye mer komplekst produkt enn Teslaen er, for i Teslaen så sitter kompleksiteten i softwaren. Og dette gir seg utslag i forretningsmodellen. Når jeg kjøper, hvis jeg kjøper meg en Jaguar, så ville jeg kjøpt den fra en forhandler. Og denne forhandleren har kjøpt den fra en importør, og importøren har kjøpt den fra Jaguar. Og denne distribuerte salgs- og støttemodellen er der fordi at teknologien er kompleks og må støttes lokalt. Mens hvis jeg kjøper meg en Tesla, så kjøper jeg den av Tesla sentralt, i prinsippet i USA. Og den forhandleren av Tesla som ligger i Norge er ikke en forhandler, men ansatt i Tesla. Det betyr at Tesla på mange måter selger en tjeneste, altså bilen som en tjeneste, komplett med superladere og sånne ting, mens Jaguar selger et produkt i større grad. Dette gir seg utslag i forskjeller i strategi også. Tesla er veldig sterke på selvkjørende biler, og en helt klar strategi på at deres biler skal bli selvkjørende, helt selvkjørende. Okay? Tesla produserte 50 000 biler i fjor. De store bilfabrikkene, Jaguar er ikke så stor, men har planer om å bli det. Toyota produserte 8 millioner biler i fjor. Ford 2,6. Er det slik at Toyota og Ford har en grunn til å være redd for Tesla og selvkjørende biler? Vel, hvis vi får selvkjørende biler, så kan vi redusere bilparken i verden med ca. 70%. Anslagene varierer fra 60 til 80. Og det er fordi at bilene kjører selv hele tiden og trenger ikke å parkeres. For et lite selskap som Tesla med svært avansert teknologi, som kan støttes sentralt, så ser en verden med 70% færre biler ut som en meget god mulighet. For et stort tradisjonelt firma som Toyota eller Ford, som produserer mange millioner biler i året, så er en fremtid med 70% færre biler en katastrofe. Så her ser vi altså forskjeller i teknologi, forskjeller i forretningsmodell og forskjeller i fremtidig strategi. Alt henger sammen. Og med det, takk for meg. Yeah,